Hallo, alle sammen. Takk for at dere kom og hørte på. Eller kom for å høre på. Det var utrolig mange her. Men jeg klarer ikke å se min gode venn Arne! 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 Ja, men der kom han. Så bra. Vi tenkte å begynne med en liten åpningsplan for dere. Så da kjører vi bare i gang. En gang til. En gang til. Mer? Hvor kan vi gjøre av disse? Det var timingen som var dårlig der. Klare? Tre, ikke enda. To, en. Ok. Yes! Det gikk bedre. Da begynner du med tørrhusen. Vi skal nå ha et kjemishow for dere, hvor vi skal gjøre mange spennende triks. Jeg tenkte å starte med med litt tørris. Det er ikke noe ordentlig kjemishow uten tørris. Og tørris, dette er fast CO2, som holder minus 70 grader. Så det er litt kaldt å ta på. Men det jeg tenkte å vise dere var... Nå er varmt vann her, så det... CO2-en smelter med en gang, og røyken vi ser her er stort sett bare vanndamp. Men CO2 er jo også en syre, vi kaller det for kullsyre. Så etter hvert så vil denne fargen på løsningen her forsvinne, fordi vannet blir surt. Så kan vi fikse på det igjen da. Klar for neste triks? Ja. Jeg fant en flaske hvor det står faktisk shake me på den. Men jeg har så tynn og spinkel, så jeg må ha litt hjelp. Kan ikke du gi meg en liten shake? Oi. Kan jeg drikke? Du rista. Nei, du skal ikke drikke den. Det tror jeg ikke er så lurt. Men nå har den ristet oksygen ned i vannet, og så har den endret fargen på den. Men det som er litt kult, over tid så kommer den til å gå tilbake til å bli blakk. Så vi bare setter den kanskje her, så kan vi se når det skjer. Nå skal jeg vise en annen reaksjon, som den kommer til å gå kontinuerlig, kanskje for resten av dette kjemishowet. Skal bare flytte opp den. Ja, der. Det er blant annet stivelse, H2O og en annen løsning. Det er mange reaksjoner som kommer til å skje nå, og som gjør at det vil bytte farge over tid. Det viktigste nå er å bare blande det med riktig forhold, som er 1-3 mellom hver av dem. Så da begynner jeg. Begynner med den. En. Nummer to. Og så siste mann. Se. Der har vi fargeskiftet. Og så bytter det igjen. Så må jeg ha rørepinnen min for å få litt mer liv i den. Og sånn kommer den til å stå og bytte farge resten av foredraget. Men det som er litt kult med den, hvis jeg klarer å finne fram så bra og så med mobilen på hovedscenen på The Gathering, det er litt kult. Hvis jeg nå legger en lommelykt under den, så er det litt stilig. Det kunne gjort seg veldig bra som en liten sånn lampe.
på skrivebordet. Sånn, da kan jeg få lov å stå og ha det gøy resten av showet. Jeg har vært interessert i kjemi siden jeg var veldig liten. Men hvis jeg ikke hadde begynt å studere kjemi, så hadde jeg nok begynt å studere språk. For det alltid masse sånne ord og uttrykk som jeg aldri helt har skjønt meg på. Men en venn av meg sa at pengene brant i hendene på han. Og at han hadde svidd av et par hundrelapper. Og da så jeg mitt snitt til å kombinere denne edle vitenskapen kjemi med min språkinteresse. For jeg nemlig veldig flink til å lage sånne kraftige tennvæsker. Ulempen at det går med litt sedler. Det vel prisen man må betale. For hele trikset når man skal brenne penger å få dyppet denne sedlen ordentlig i denne tennvæsken. Og det andre, som en del glemmer, det at man må ha fyr. Og så må man kombinere dette. Så brenner pengene i hendene på meg. Ja. Jeg vet ikke hvor mye språk jeg har lært av det der. Se hvor ble av. Der, ja, jeg klar. Det neste forsøket så tenkte vi å torturere den vanndunken her litt. Den gikk tom for vann, så det derfor. Så da legger jeg opp litt isopropanol. Tror det holder. Så jeg er nødt til å fordele det litt godt rundt i tanken min. Og så heller jeg til resten av vann. Vet ikke om det var en liten dråpe. Tror det. Og så gi den en klem. Fyrstikker. Det der. Torturert. Så nå tok vi og utførte en implosjonsreaksjon på den tanken der. Og som mange av dere vet, så er det litt, det skal litt til for å klemme den i stykker. Så det ganske mye energi som var i bruk akkurat nå. Så da fikk den gjennomgå. Trenger ikke den. Nå tenkte jeg skulle vise dere et eksperiment. Du har ikke fått lyden, så. Hallo? Jeg gjorde et lite eksperiment for dere i stad med CO2. Nå tenkte jeg skulle ta for meg en annen del som viktig i mange av drikkene dere har fått i dere gjennom The Gathering. Nemlig sukker. Sukker jo veldig fint å eksperimentere med fordi det inneholder så mye energi. Planter lagrer jo mye av energien sin som sukker. Og all den energien, det veldig fint når vi skal ut og trene for eksempel, så det fint å ha fått i seg mye energi, så sukker bra å spise. Får man ut all energien på en gang, så kan det derimot gå litt gærent. Og det skal vi prøve å få til nå. Og da flytter den litt. Nå tok jeg først bare litt vann på sukkeret. Det ikke helt nødvendig, men det gjør at reaksjonen skjer litt raskere. Så tar jeg på en bitteliten dash konsentrert svovelsyre. Så blir det svart. Stilig. Den ikke helt ferdig enda, så det kommer til å skje litt mer. Hvis vi ser på koppen nå, så begynner den å krympe litt nederst på grunn av varmen. Og den røyken her, det ser kanskje skummelt ut, men det stort sett bare vanndamp.
Når man leser på innholdsfortegnelser, så står det ofte at sukker et karbohydrat. Og i bunn og grunn så betyr det at sukker satt sammen av vann og karbon. Og så var den syra jeg hadde her så sterk at den trakk vann ut av sukkeret, så ble det bare sånn svart karbon igjen. Og mesteparten av energien i sukkeret ble gjort om til varme, sånn at vannet fordampet og blåste opp karbonet til en sånn fin klump, kan vi kalle det. Og så ser dere at plastkoppen har smeltet litt opp. Ganske varm blend. Sånne eksperimenter jo fine å se på, men de av veldig liten praktisk nytteverdi. Men jeg har ett triks jeg tenkte jeg skulle vise dere, som jeg selv synes veldig nyttig. Jeg skal bare slukke det, eller kjøle ned den litt. For den palmehelgen så liker jeg å gå lange turer i skogen. Og det beste med å gå turer i skogen jo når man får satt seg ned og tent leirbål og grillet pølser og kokt kaffe og sånn. Men det jeg har lært at de gangene jeg virkelig trenger leirbålet for å tørke klærne mine, så fyrstikkene våte. Så jeg har laget et triks hvor jeg faktisk må bruke litt vann for å lage ild. Og som en gammel kjemiker går jeg alltid rundt med kaliumpermanganat i sekken. Så det var veldig naturlig å ta utgangspunkt i det. Så jeg starter med litt kaliumpermanganat. Sånn. Det var en litt stor klump, jeg tror jeg må knuse den litt. Vi trenger jo ikke stå i nærheten av hverandre. Det litt bedre hvis jeg kan. Så var jo hele poenget at jeg trengte litt vann. Så jeg tar på noen dråper vann. Så trenger jeg også noen dråper med konsentrert svovelsyre. Sånn. Så begynner det å ryke litt her. Men det ikke så mye å tørke klær på enda. Men det stoffet vi har fått dannet her nå, det mye mer effektivt enn fyrstikker. Og for å vise det så tenkte jeg vi skulle ta det store fyrstikktrikset, hvor vi tar og heller litt isopropanol på en fyrstikk. Da skal jeg bare ta en liten boks her, så jeg ikke søler for mye. For når man heller isopropanol på en fyrstikk, da skjer det ingenting. Så helt hvorfor de kaller det store fyrstikktrikset har jeg aldri skjønt. Men når vi heller isopropanol på det stoffet vi har fått annet her, derimot, da tar det fyr. Veldig effektivt og fint triks. Dette jo også et veldig godt eksempel på en sånn kjemisk reaksjon med oksygengassen i lufta. For når det brenner her nå, så det den isopropanolen jeg helte på som reagerer med oksygen i lufta. Så vi kunne gjort et triks og prøvd å fjerne all lufta her for å slukke det, men det fikk vi ikke lov til. Ja, det var lyd. Det ble ganske varmt rundt omkring her nå. Har du noe å drikke? Litt vann? Jeg ikke så veldig glad i vann, altså. Jeg på TG, tross alt. Hva vil du ha? Ta noe Red Bull, da, kanskje? Eller noe? Red Bull? Nei, jeg har ikke. Men noe vin? Vin, kanskje? Kanskje vi kan... Det var et sånt triks jeg leste om i en eller annen bok. Ja. Vi ser. Sånn! Oi! Ja, wow. Den vel grei, da. Se på det her, da. Se på det her, da. Ikke... Ja. Det var ikke så dårlig. Da var det... Det ikke sikkert jeg ville drukket den vinen. Nei, ja. Den går fortsatt. Det jo veldig stille, da. Få se om den klarer å gå litt til. Men den andre har jo gått tilbake igjen, da, til å bli blank. Tror det kanskje har blitt litt sterkere, siden sist. Jeg kan jo prøve å gi en liten rist, ja. Ah, jo da, det gikk. Selv om jeg ikke drakk, så ble den byttet farge igjen.
Det neste forsøket. Det der. Da kan jeg låne den. Ja. Jeg må da måle opp. Er det vann? Bare vann. Ja. Det blir sånn. Så trenger jeg den. Så trenger jeg den. Og har du stoppeklokken klar? Ja, ja. Jeg er bare klar. Bare vent litt igjen. Bare si klar, ferdig, gå du. Så. Ja, flott. Sånn. Skal vi se. Ok. Når jeg sier fra, så setter du på. Ja. 1, 2, 3, kjør! Det var jo veldig kjedelig, da. Men da trenger vi snart hjelpen deres til å gjøre en liten nedtelling. Men vi skal si fra. Det skjedde jo ingenting da, med det første, så det var ikke så veldig gøy. Men det som skjer, det er to kjemiske reaksjoner. Den første reaksjonen, den kommer til å ta litt tid. Mens den neste reaksjonen, den kommer til å gå fort. Og den andre reaksjonen, den kan vi se. Den første, den ser vi ikke, da. 10 sekunder. Da vil vi gjerne ha dere med. På 5, 4, 3, 2, 1. Nei! Hvorfor funker det ikke? Der kom den, da. Ja. Men jeg kan godt fortelle hvorfor det ikke funket. For når jeg testet det i stad, og det landet på 37 sekunder, så var det på grunn av en annen temperatur i omgivelsene. Det er ganske varmt å stå på scenen, hvis dere lurte på det. Så det er ting som spiller inn på kjemiske reaksjoner, blant annet denne her. Men dette er en reaksjon som ikke går tilbake, i motsetning til de to andre. Nå skal jeg gjøre et av yndlingstriksen mine. Da skal jeg bruke dette natriumpolakrylat. Og grunnen til at jeg liker dette trikset så godt, er at det er veldig lett å utføre. Alt man gjør er å ta omtrent en halv teskje av dette pulveret i bunnen av et glass. Og så heller man på vann. Sånn. Så det var det. Så utførelsen av dette, det er omtrent like enkelt som å helle opp vann til middagen hjemme. Den eneste store forskjellen er at dette vannet her, det får vi aldri ut igjen. Dette er jo kjempenyttig. Dette stoffet bruker vi tonnevis av i Norge hver dag, om ikke hver time, til å suge opp vann i bleier og i bind og sånn. Et gram av dette stoffet er nok til å suge opp en liter vann. Så når denne boksen var full, så kunne jeg lagt fin gelé av et helt badekar. Nå ser jeg at Andreas driver og tar av seg sokker og sko, og det lukter ikke så veldig bra. Det er ikke noe farlig så... Er det noe farlig på gulvet? Ja. Har jeg lyd? Har jeg lyd? Hæ? Jeg har ikke lyd, tror jeg. Nei. Kan vi få lyd? Sånn. Ja. Oi. Ser du den nå? Fint, det karet. Ja. Mm. Oppi her. Jeg har ikke lyd fremdeles. Kan vi få lyd? Hører dere? Nå? Der har vi lyd. Ja. Oppi her har jeg en morsom blanding av vann og maisstivelse. Dere har sikkert sett dette før. Det er flytende, men hvis jeg slår på det, så blir det hardt. Og det er litt morsomt. Ja. Det er neste. Etterpå, hvis noen av dere har lyst til å prøve, så kan dere få prøve å gå litt rundt på det. Det er det jeg skal prøve nå. Da skal jeg bare rulle opp buksene mine, så de ikke blir så våte. Det er ikke så farlig for så vidt. Fordi hvis jeg hopper på den, så tror jeg ikke jeg skal bli sittende fast. Nei, det gikk bra. Så jeg kan liksom stå og hoppe oppå lenge. Men hvis jeg lar meg selv synke ned i sakte, men sikkert. Det tar litt tid, fordi den blir ganske hard når man trykker på den. Det hadde jeg ikke forventet at skulle gå. Sitter du fast? Ja. Da
henter du det morsomme? Ja, kan vi få en høytaler på scenen da? Ja, vi har en liten sånn høytaler ja. Vi skal leke litt med. Jeg kan prøve å komme meg ut av den i mellomtiden. Ja, det hadde vært. Oi, det var. Jo, der ja. Ja, hva skal jeg gjøre nå? Jeg må ha bøtte. Oi, oi, oi. Jeg sølte vann på scenen deres. Jeg kommer til å få... Det var veldig kaldt. Ja. Men det går bra. Dette... Au! Sånn, ja. Det var lurt. Skikkelig lurt. Det var gøy å hoppe rundt med den, da. Veldig moro. Der har vi fått høytaleren, da. Da burde vi kanskje få den også frem hit, sånn at den lett å se. Skal vi få til det? Flytte den frem her. Ser vi den fint nå? Oppe på høytaleren får vi bra... Hvis vi får et bra nærbilde. For det vi skal prøve på nå, dette her... Så bra. Som dere ser, så hvis jeg klemmer på det, så blir det hardt. Og så lenge jeg fortsetter å klemme på det, så kan jeg holde på det som en kule. Det går helt fint så lenge jeg slår på den hele tiden. Men hvis jeg skulle plutselig slippe den, så smelter den og renner mellom fingrene mine. Og fordelen med det at det veldig lett å rydde det opp, ikke sant? For hvis du får det på, gulvet, så renner det utover, og det litt kjedelig. Men for å rydde opp, så bare slår jeg på det, og så bare hiver jeg det opp i, boksen igjen. Sånn, det er fint. Så, da kan vi prøve å putte litt på en høytaler. Fordi ja, dere har sikkert kjent her at det rister veldig når de spiller skikkelig kraftig bass. Så den ristingen kan vi bruke til å slå litt på denne her. Jeg vet ikke helt hvor mye vi skal bruke. En sånn klump, kanskje? En saltar, sånn. Noe sånt? Den smelter... dette er jo skikkelig klistret. Sånn. Da kan vi få noe litt morsom lyd. Ser vi oppi her? Skal jeg dytte høytaleren litt nærmere? Ser du bedre der nå? Det ser ikke ut i at... Den bare piper. 6-7-8 liter. Jeg bøtte deg. Ok, jeg bare tar. Ja, da bare begynner. Der, ja! Hva er det? Det var ikke så lurt. Kan vi få... Oi! Kan vi få bare dype sinus? Kan vi få dype, bare den dype tone med bass, bare? Skikkelig... Det begynner å nærme seg. Jeg må ha med dypere. Nå begynner det å skje noe. Enda litt dypere. Enda litt dypere. Enda litt dypere. Det fortsatt for høyt, altså. Nå begynner det å hjelpe. Nei. Vi må ha... Legg på mer av den morsomme mengden. Tror vi det hjelper? Kanskje? Oi. Vi kan dytte på den. Da henger den sånn fint, ja. Så vi kan bare henge en sånn liten søyle. Den lager veldig fine sånne armer, da. Ser vi det fint? Ja, det gjør vi jo. Kjempefint. Skal vi prøve enda litt mer? Vi har jo ganske mye. Jeg kan ta et sånt stort flak. Oi. Oh-oh. Jeg puttet litt inn i høytaleren. Det er i hvert fall rave. Ja. Enten eller.
Jeg tror kanskje... Ja, vi får vel ikke... Det var vel... Ja, vi kan vel kutte den der. Og gå videre, tror jeg. Ja. Sånne væsker... Sånne væsker kaller vi for ikke-newtonsk... Får vi lyd på Espen? Det var en ikke-newtonsk væske. Hva det han begynte å si? Får du? Ja, dette her kaller vi da en ikke-newtonsk væske. Det skyldes ikke at det ikke var Newton som fant opp, men det at måten den oppfører seg på. Men Isaac Newton, han var jo en stor oppfinner. Det var han som fant opp denne kattedøren, liksom en dør i en dør, hvor kattene kan gå inn uten å måtte åpne hele døra. Og sånne oppfinnelser har jo vi glede av fortsatt. Han oppdaget også noen fysiske ting som var rundt omkring, sånn som at sollys består av mange forskjellige farger, og at ting faller mot jorda. Jeg tenkte å gjøre et lite triks nå, som veldig lett å gjøre hjemme. Her har jeg en kaffekopp og en hyssing, og i andre enden så har jeg 3 kronestykker. Og nå skal jeg prøve å knuse kaffekoppen ved å slippe dem. Det går jo selvsagt ikke. For disse kronestykkene, de begynner jo også å falle mot jorda. Og akkurat som de innerste planetene i solsystemet beveger seg raskest, så vil disse myntene begynne å snurre raskere og raskere jo nærmere stangen de kommer, og knyte fast koppen. Så blir koppen redda. Men dette var jo fysikk. Vi kommer tilbake med mer kjemiforsøk nå. Nå er det tilbake. Nå kan du begynne. Ja, denne maisstivelen som vi holdt på med. Hvis det var noen som har lyst til å prøve dette hjemme, det sikkert mange som har sett det før, men det bare å kjøpe maisena på butikken, disse gule pakkene, eller noe tilsvarende. Og så kjøpe en sånn stor boks som dette her, på Clas Ohlson eller noe sånt, og så bare putte opp i 3-4 liter vann, og så bare helle opp i maisstivelse til det blir så stivt at det blir hardt når du tar på det, men mykt når du ikke rører på det. Det er muligens tomt rundt i Hamar. Det er muligens tomt rundt Hamar nå da, for vi måtte innom flere butikker for å få så mye som vi har kjøpt. Men neste reaksjon, eller forsøk, det er noe som ser ut som vann, men det er ikke akkurat vann. Det er et stoff som heter H2O2, hydrogenperoksid. Det er et stoff som har lyst til å være vann, så det er litt sinnet. Så nå skal vi demonstrere hvor sinnet det faktisk kan være. Da trenger jeg en paraply. Ja, så trenger jeg et par... Oi. Jeg prøvde å drepe mikrofonen min. Grunnen til at jeg tar paraply er at vi ikke vil ha det ut rundt scenen, så det er bedre at vi offrer meg enn at vi offrer, eller at det går ut over dere. Kan jeg låne brillene dine litt? Takk. Litt mindre. Sånn, det greit. Da det bare å helle opp i... Vent, jeg kan si hva det først. Kaliumpermanganat, så det skjer en oksidasjonsreaksjon. Og en reduksjonsreaksjon. 1, 2, 3, legg opp i. Brukte litt lite, men uansett, det ble i hvert fall veldig varmt, og røyken ble bare under paraplyen og rundt meg, så da ble jeg offret. Den ble veldig, veldig fin og blå, den røyken da, ja. For vi hadde veldig heldig med den lyskasteren i bakgrunnen. Ja. Dette stoffet som ligner på vann, men ikke er det. Det er ganske giftig. Og dessverre så produserer kroppen vår litt av det hele tiden. Det er prisen for at vi trenger luft. Men heldigvis har vi et flott system i blodet vårt som kan bryte ned dette stoffet. Så jeg tenkte å vise hvordan blod reagerer på dette stoffet. Jeg tok med en bittelite grann griseblod.
så tenkte jeg å slenge opp i omtrent like mye av dette stoffet. Ja, du fikser. Så får vi en sånn deilig jordbær-sorbet. Skal jeg snakke da, når du er der nede? Det er mest luftbobler da. Men det er kanskje sorbet også. Nå må jeg ned fra scenen. Ja. Da skal... Har jeg... Hallo? Har jeg lyd? Da skal Adrian... Adrian har lyd. Jeg har lyd, så da er det greit. Ja, ja. Nå skal jeg ta og gjøre en sånn såpeboblereaksjon. Den kommer til å fyke ganske høyt opp. Jeg tror... ja, det skal gå helt fint. Disse bøttene? Ja, hvis du trekker 2 meter lenger bak, så er det fint. Vi er i felle. Så da er jeg på H2O2. Ganske mye. Vi steller oss bak og hiver opp i. Kan ikke ta mer. Det er ikke bra. Og så såpe. Vanlig salosåpe. Og en fin skje med kaliumiodid. Så skal vi se hvor høyt den faktisk vil gå. 3, 2, 1, gå! Jeg var ikke helt fornøyd med det, altså. Den skulle... Målet var å treffe taket, da. Men greit. Men det kompenserte med å reagere lenge. Så det... Vanligvis så går det fort, men den holder på fortsatt. Og fortsatt. Og fortsatt. Ok. En annen ting som er litt interessant nå, da. Den fargen her, det kommer av noe som heter jod, som jeg har fått igjen. Så hvis du har en labfrakk, sånn som min, som ikke er så fin, så kan du gjøre den fin ved å dyppe den i den. Hvis du også har lyst til å beskytte deg mot... Nei, greit, jeg tar det etterpå. Men den går fortsatt, og nå... Hvorfor ikke tenne på det? Det er jo... Den går fortsatt, da. Det er jo ganske stilig. Den vil jo gå for alltid. Vi tenner på, og ser hva som skjer. 1, 2, 3. Oi, den vil ikke opp en gang. Det var veldig kjedelig. Tenkte å lage en liten lykt, men den går fortsatt. Det var litt vanskelig å få ned i fyrstikken der, når den fortsatt velger å holde på. Hvor dyp er den kolben? Ja, den vil ikke... Den vil ikke stoppe den der. Ja. Det kunne treffe taket. Det var... Ja. Ja, nei, den vil bare gå, den. Eller, ja, den vil bare gå. Du får bare la den gå. Det som er morsomt med det skummet her... Der! Er at inni alle såpeboblene, så er det ren oksygengass. Det så dere kanskje når han stakk en brennende fyrstikk inn, så begynte han å brenne mye mer. Ulempen med dette her er at det blir mye søl. Og som kanskje noen har prøvd, så hvis man har sølt mye såpe, så nytter det ikke å komme med mer såpe for å vaske det bort. Men... Ja, nei, det ble ikke noe lykt. Skal vi se. Det stoffet jeg brukte til å brenne den seddelen i sted, det fungerer bra til å vaske bort dette stoffet.
Når man heller på dette, så faller, faller det sammen. Ja, nå hadde jeg ikke med så mye. Ulempen jo at da har vi jo fått noe som brenner veldig bra, sammen med ren oksygen. Og det... Hvis man ikke vet hva man driver med, det vil jo jeg påstå at jeg gjør, så kan det gå gærent. Skal vi se. Sånn. Nå fikk jeg også litt jod på hendene mine, da. Så da ble jeg oransje resten av dagen til det går av. På tide av. Er det nå? Der fikk jeg tilbake lyden min. Ja. Det var det vi hadde. Håper det var gøy. Så da tenkte vi å avslutte med litt smell. Og så sier vi takk for oss. Kos dere videre. 3, 2, 1, kjør! Jeg ble våt. Det er is på gulvet. Ja, da avslutter vi med å vise en video fra Universitetet i Oslo. Ja. Se film. Digger i alle fall fra før, da. Så alle de tror jeg har det veldig bra her. Jeg gjorde ikke det. Jeg hadde ikke sett for meg selv på realfag. Og nå elsker jeg de faga mest. Det jeg er mest fornøyd med utdanningen her, er at det er veldig mye beregningsorienterte oppgaver. Det vil si at man løser oppgaver ved å lage et dataprogram. Da kan man se på mye mer realistiske systemer, i stedet for å bare regne på forenklede ting som man kan løse med papir og blyant. Det jeg synes er veldig ålreit med å begynne på universitetet, er alle vennene jeg har fått. Og jeg har egentlig fått meg en ny familie her. Det er noe å gjøre hele tiden av å gå på puber eller restauranter og fritidshobbyer. Det er rett og slett kjempebra. På universitetet så er det mange forskjellige foreninger, og jeg har vært med i en sånn forening. Og der fikk jeg da tilgang på egen lesesalsplass. Det er også sofakrok, kjøkken, alt mulig sånt nå. Man blir kjent med mange nye mennesker, får mange gode venner og kjæreste. Første semester så skjønte jeg ingenting av de forferdelige forholdene med sånne algoritmer med bare krøllparenteser og semikoler. Og ja, de var bare helt forferdelige å se på. Og nå, altså, i forrige uke, så sa han datalingvistikk-foreleseren min bare ja, dette faget er veldig algoritmetungt, og det er viktig at dere forstår disse her og sånn. Og jeg bare, yes, nå har liksom det blitt gøy, da. Det er masse, masse spennende jobber. Spennende, godt betalt jobber som venter på oss, da. Og jeg har det kjempegøy, og så er det så mange som vil ha oss etterpå.